Ja, men vent da, så kan jo vi fortelle litt om hvordan en dømmer dette her nå. For nå er det altså kullkjøring. Det er to i løypo, og det er fem dommere. Alle dommerne ser både på teknikk og på hopping. Og det sitter med et blått merke for det blå løypo, og et rødt merke for det røde løypo. Og det kan altså bli 3-2, eller det kan bli bedre enn da, slik at vi alltid kårer en vinner. Dette skjønte ikke jeg så mye av, så vi benytter anledningen til å få oss en kopp kaffe. Og så skal vi se hvordan publikum tas vare på i matveien. Vi starter med mannene bak det for meg ukjente fenomenet, skogskaffe. Nei, altså, vi må jo prøve å lage litt stemning her, og når vi da koker kaffe her, så vet jeg den ekstra god smak på kaffeen. Og vi har i alle fall fengt mye skryt for kaffeen her oppe. Er det noen hemmelige ingredienser oppi, eller er det måten det gjøres på? Nei, altså de som virkelig kan koke skogskaffe, da skal du koke opp vannet, og så skal du ha i kaffe. Det som vi gjør her, det er at vi har i kaffen, og så når den har søkket litt i vannet, så får den tre ganger oppkok. Og de som virkelig kan koke kaffe, de skal da ha oppi egg. Men det har ikke jeg brutt meg med. Det har ikke, så langt er ikke jeg kommet. Blir det skogskaffe med egg til VM i 2013? Jeg vil ikke love det, men jeg ser heller ikke helt vekk ifra det. Vi får se om at han er godt klar nå. Vær så god. Tusen takk. Da skal jeg prøve dette her. Det kan jo bli utrolig spennende. Dette her er skogskaffe brygget fra grunnen. Nydelig, rett og slett. Etter å ha smakt verdens beste kaffe, måtte vi ta en titt på matmenyen i kiosken. Våsingene er noe for seg selv, og man kunne gjerne tro at smalahove sto på menyen. Men nei da, her ble det servert skikkelig vossekebab, eller pytt i panne i heimelaget pita, som det også heter. Retten består av freste grønnsaker og saftig sauekjøtt, alt sammen fra lokale leverandører på Voss. Litt mer tradisjonell mat fantes også, nemlig verdens beste betasuppe. Foruten å være den beste suppen jeg noensinne har smakt, så ble jeg rimelig betatt av krydringen. Her var det ingenting som het smak til med salt og pepper. Her var det, som de sier på Voss, fauda oppi. Kvartfinale i Caritro Invitational. Vi har Nicolas Sudova for Tsjekkia mot Elisa Åtrim, amerikanske jenta. Skal vi se her da, det er den amerikanske jenta som henter seg ned i den blå bakken. Blir trent av gamle treneren til Caritro, nemlig Lasse Fahlén, som nå er landslagstrener for de amerikanske jentene. Og dette ser det. Oi, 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 og der var det slutt. Der var det slutt. Utenfor de blå løypene, eller de blå portene, eller de røde portene. Da er det takk for i dag. Så det er diskvalifisering. Og Sudova går seiersikt videre på sin ferd. Still nice or still tired? Still tired, more tired and less nice. But the course is the snow making you a problem all the time? Yeah, now? Yeah, I think so, because it started to be very soft on jumps, so you are really slow, so it's really hard for jumping. Then you have to go faster. Well, I would like, but I have no power. Good luck. Amerikanske Shelley Roberts mot amerikanske Hannah Kearney. Dette er altså et rent amerikansk oppgjør. Og vi skal se da om ikke det er Hannah Kearney som tar dette her videre. Hannah Kearney som da er høyest renka. Dommerne, de viser rød, og det er altså Hannah Kearney to the semifinal. Neste par ut fra Canada, Jennifer Hale i rød.
Ja, dette har de gjort så mange ganger før, stått ansikt til ansikt i parallell kullkjøring. Jennifer Hale fra Canada mot østerrikske Margarita Mabler. Så får vi se da hvor dette går, hvem som drar det lengste, tror jeg, i denne runden mellom disse to arge konkurrentene. Ser jo ut som om det går bedre for Jennifer Hale enn det gjør for Mabler. Men de skal i mål. Baklengs med krysset skip og Hale. Og det er nok Hale som skal ta dette. Nå ruller på. Ekaterina Stoljanova fra Russland i den røde løypen mot Kristi Richards i den blå. Så skal vi se da hvem det er som klarer å gjøre alt dette av disse to damene. Enn så lenge så skal jeg kanskje holde en liten knapp på Stoljanova. Men det er langt igjen. Dette er den vanskelige midtpartiet. Vi må høre løperne klage litt grann med all snøen som kommer, som gjør at det blir vanskelig å kjøre. Inn mot hoppet. Baklengsalto på begge to. Ja, så skal vi se her da hvor leis dette blir. Hva sier dommerne? Er det Ekaterina eller? Det er tre røde. Alexander Billegrå mottak Maxim Gingraf og Kanada, begge disse her karrene. Skal vi se da? Ja, så er det jo trøbbel allerede i starten for Gingraf. Da skal vel dette ved grei skuring da. Inn mot det siste hoppet. Og vi får en høy baklengsalto med krysset skip. Billardå er jo nesten aldri mislykket rønn, og derfor er han veldig stabil og grei og tar som regel de fleste parallellkonkurranser. Kasakhstan er med videre i denne her semifinalen i Karitro Invitational. Dimitri Reinhard i den røde løypen mot Philip Marquez, altså den rookien fra Canada. Og nå er det klammerbapp for begge to. Kjem ned på beina, det ser nok kanskje ut som om at det skal være Philip som klarer denne. Vi får se. Rød løypa, altså den kanadiske karen, og i blå løypa vår kasakhstanske venn. Og det blir det. Kasakhstan, vi har det. Juhu! Fra Frankrike i blå løypa, Gilbert Collard mot vår egen Tevje Li Andersen. Karitro Invitational, Vossfjellandsby Møftdalen. Heia Tevje! Og du er opp mot en av verdens beste kulekjørere. Det er nemlig det han er, Gilbert Collard fra Kikken. Men nå helder du godt her, og du kjører knallbra, Tevje! Stå på nå da, ta han inn! Ja, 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 ja! Og så hopper du en skyhøy baklengs, og så står du! Oi, oi, oi! For en duell! For en duell! Oi, oi, oi! Det er blå løypa! Gilbert Collard! It was a good competition from Tevje, huh? He gave you good competition. Yeah. Was good fun? Was good. You won. Oh, good. I alle fall dagens run. Ja, i alle fall dagens run. Det var hatt litt problem i dag, men det er jævlig gøy å kjøre. Unnskyld språkbruket, men det er sinnssykt gøy. Den her satt. Den satt. Det var gøy. Nå fikk jeg andre opp på skikkelig. Første gang i dag. Så nei, dette er noe å ta med seg. Det liker jeg. Veldig bra. Gratulerer med dagen og en kjempeinnsats. Tusen takk.
Lukas Wojcilik fra Tsjekkia skal ut mot det lokale hoppet. Vinja Slotten fra Voss, som vi ser en bra T60 med krysset skia. Vinja på toppen. Og nå kjører du kula, gutt! Dette er bra! Oi, litt ut å kjøre, men du kjører fort! Og du har kontroll, og så skal du inn på den droppen, og så skal du til Hibbels! Ja da! Ja, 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 ja! Hei, hei, hei! Vinjar Slotten! Ah, nå satt han! Det var bedre. Uff, det var vondt siste turen. Fordi jeg traff midt på første kulen. Men nå tok jeg litt mer med ro og satt der. Du krasjet noe jæklig på denne turen som du tok alene. Du hadde walkover, men du valgte å trene. Angrer du nå? Nei, jeg hadde ikke prøvd sporet. Så hvis jeg ikke hadde gjort det, så hadde jeg mest sannsynlig krasjet denne turen. Så det var bra jeg gjorde. Men nå føles det godt. Dette er dagen. Nå sitter ting. Nå begynner jeg å sitte. Lykke til! Tusen takk. Nikolaj Zubov mot Hannah Kearney. Nå skal det avgjøres hvem skal til finalen. Og det ser vel ut, oi, oi, oi. Litt flagging og litt problemer på den amerikanske jenta. Men nå er hun i kontroll og ser at hun har en grei ledelse inn mot det andre hoppet. Hannah Kearney som skal ved vassere. Og gjør en god, fin 360. Og da tenker jeg, vi kan si det. Hannah Kearney, første mål. Sødeva Rota hadde litt problemer i midten. Spørs nok at det ikke er Hannah Kearney som lett å ta seg videre til finale. Congratulations! Thank you very much. Nice run? Yeah, it'll do. Anything that wins is good. It's good enough. Good enough. A little better next run. How was the course? It's difficult to see. The moguls are really deep, but the fresh snow is a little easier on the body. What's your favorite, red or blue? Both. Same, same? Yep. Good luck. Thank you. Nice run. Thanks. How was it? Well, we got some serious snow today, but the course is holding up and it's a lot of fun out there. And the takeoff is holding up good for the second jump as well? No problem. Yeah. That's good. And now final, Hannah Kearney, what do you think about that? Well, I think it's going to be a great final. She's a great competitor, so I'm looking forward to it. Is it same, same when you get the red or blue course? I'll take the red this time. Good luck. Thank you. Reinhard, og da er Ville da klar for finale. Kirremo Arthur, som vi så, og vi kalte jo han for Gilbert Collard her tidligere i dag. Da. Det er jo ingen dårlig mann å bli sammenlignet med, men han skal få ha sitt navn selv. Kirremo Arthur fra Finland mot vår egen Vinja Slotten, som har på en kanonrønn. Og her er Vinja i gang i den røde løypen, Finn i den blå. Vinja 360, Iron Cross oppe, og så kjører du kula! Dette er fantastisk nå, Vinja! Oi, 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 for et rønn! Kom igjen, Ola, hold deg på beina inn, og så skal du til himmelen! Ja, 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 ja! Ja, ja, ja! Duell, og dommeren sier rødløypa! Tre rød! Vinjar Slotten! Du skal kjøre
finale! Juhu! Arthur, the Norwegian gave you a good fight today, huh? Yes, it's good. Was fun? Oh, yeah. Happy? Yeah, I am.